Hagåret har heldigvis 12 måneder, så du skal ikke bli helt arbeidsleder da. Men litt. Nå må du vente med å ta kirsebær og moreller til den verste blåfrosten har gitt seg. Men fra slutten av januar og til begynnelsen av mars, i det tidsrommet, så kan du klippe kirsebær og moreller. Men det du kan gjøre nå, det er å gjøre det jeg har gjort her. Gått opp med denne og fått vekk det som er vissent. Det er kjempeviktig. Da ser det i hvert fall bedre ut. Det som er deilig med et sånt redskap, det er robust, det er stort, det er lett å håndtere. Og så skal du holde på med det i minst 25 år. Det er 25 års garanti. Du kan ta noen pauser innimellom også. Det er lov.